Sen är efter sen en bild av vem jag har satt upp. Ja, nu är vi live. Jeg fjernet dobbeltstemmen, venn da. Det er bra. Skal vi se. Jeg er som sagt på vei bort til... Hvor er du nå? Jeg er kjørt ut fra Kirkenes nettopp. Skal vi se, kanskje jeg skal få opp streamen din også, sånn at jeg kan se den. Skal du se streamen min? Ja, for da vet jeg hvor det er, hvertfall. Ja, hvordan gjør vi det? Jeg ser ikke bare å kan åpne på YouTube. Eller så kan vi gjøre det på den måten, skal vi se. Kan du dele skjermen din her, eller? Det går, eller går det ikke? Hva, dele skjermen min? På Discord. Kan du gjøre det? Hva skjedde nå? Skal vi se... Nå kom det opp en sånn lite vindu. Ja, nå kan jeg se skjermen din, ja. Kan jeg legge min... Ja, kan du legge din inn i streamen? Jeg kan legge din skjerm inn i streamen min, ja. Det skal jeg gjøre nå. Ja, hvordan får jeg lagt inn din, da? Ja, da må du gjøre det på den måten at du